Anne Margrethe Mikkonen har jobbet i Nordsjøen i snart 4 år. Hun bor i Sola kommune sammen med 2 gutter og mor. Da vi traff familien hadde Anne Margrethe vært hjemme i 3 uker og skulle til en ny 14-dagersperiode i catering på Albuskjell-plattformen. Har hun vendt seg til denne arbeids- og fritidsrytmen? Jeg synes det er fint, for du har såpass mye fritid og mer overskudd, eller om du normalt skulle hatt en jobb hjemme. Tenker du mye på hvordan de har det hjemme når du er ute? Selvfølgelig så tenker jeg på hvordan de har det, men jeg kan ikke gå og tenke hele veien hva som kan skje et eller annet sånn, for da er det ikke klart å være der. Hvordan tror du det virker på guttene å være alene med, er det mor de kaller din mor? Hvordan tror du det virker på dem? Gjerne litt positivt også. De lærer seg til mer ansvar og blir litt mer selvstendige gjerne, i og med at jeg er vekke. Ok, what is it, Tila? Peace, man, and so dark. Ok. Både Ronny og Lars Gunnar hadde litt, hva skal vi kalle det, røffe ting å leke med på rommene sine. Hva tror du det kommer av? Nei, det er ikke godt for meg å si. Det er jo gutter, vet du det. For jeg så for eksempel tapetet til Ronny og den der borgen han lekte med. Det var jo litt harde saker. Ja, ja, gjerne det, men det var jo masse tegnefilmer sånn han har. På grunn av dette borgen og himmelgreiene da. Tapeten, fly. Han har alltid vært opptatt av fly. Og dette flyspillet, hva er det egentlig som er moro med det? Det er litt sånn for følelse av å sitte i flyet og kan fyge rundt omkring og lande forskjellige plasser. Og hva har du holdt på å tegne nå, Ronny? Helikopter. Alt det andre her, da? Det flyter helikopter, det flyter bil, det er hus. Mm. Skal du ha noe farve på det store? Ja. Hvis mor skulle kjøre i et av de helikopterne, hvilket skulle det være da? Dette. Det store? Ja, for det er det hun kjører i. Fordi? Det er det hun kjører i. Ja vel, ja. Er det liksom stort og helt trygt det da? Ja. Og så driver du og mekker på en moped? Ja, det må du ta. Hva er du bruker den til? Nei, det er å kjøre rundt og det er ikke noe helt spesielt. Det der at mor er hjemme en periode og ute og jobber i Nordsjøen en periode. Hvordan virker det egentlig på deg? Har du tenkt noe over det? Nei, jeg tenker jo, men altså, jeg tror ikke jeg oppfører meg annerledes, altså, når hun er ute og når hun er hjemme. Det er blitt en vane for deg, faktisk, ja. Altså. Ja. Jeg tenker ikke noe sånn på farer eller noe sånt, ikke? Det er helt riktig. Ja. Føler du at du har litt mer ansvar her hjemme når hun er borte? Ja, må jo gjøre forskjellige ting, altså, ekstra da, men det er ikke noe sånn betydelig forskjell. Kanskje mormor er for snill? Jo, gjerne. Ja. Nei, at hun tar liksom hele jobben. Ja, tar noe, en betydelig del av en det, ja. Men hadde ikke det vært en fordel da, å kunne liksom vende seg til å ta ansvar og sånn? Jo.
Bestemor er snill, Liv Marie Erga. Det hadde vel ikke gått den ordningen hvis ikke bestemor eller mormor kaller de deg vel? Nei, mor. Mor, ja. Ja. Guttene kaller deg mor. Det hadde vel ikke gått hvis ikke du hadde vært snill. Nei, det var det. Må helst være det. Man skal ha to små. Ja. Ja, han er blitt stor, Lars Gunnar. Ja, heldigvis. Han er stor og grei. Ja. Får du noe hjelp av disse guttene da? Og ja, den store, han går jo alltid æren og sånn for meg, det når han kom fra skolen. Mm. Ja. Og hvis det er noe sånt, noe som passer for han, så gjør han det. Mm. Ja. Jobber litt i huset, vil ja. Du si det? Ja, hvis du ber han, så gjør han jo alltid det. Ja, men... ja. Det gjør han. Merker du noe forskjell på guttene når mor eller mamma, altså datteren din, er hjemme og når hun er ute? Nei, gjerne Lars Gunnar tror jeg kommer liksom snarere hjem om kvelden og sånn. Ja. Han lille Ronny, spør han etter mor noen ganger? Nei, etter mamma mener jeg. Etter mamma mener jeg? Ja, ja nei, si. Det gjør så mor. Ja, det gjør så med mor. Ja. Spør han etter mamma? Nei, han gjør ikke det, for han vet hvor hun er. Han vet når hun reiser og vekker. Han spør rett og sier hvor mange dager det er etter mamma kommer. Det spør han om. Ja, og så kan vi regne da så mye. Ja, nå er det så. En dag mindre da, liksom, når han da sier neste gang. Han spør litt om det, ja. Ja, det gjør han. Ja. Det der at hverken du eller guttene kan bli kjent med hennes arbeidsplass, har du tenkt noe på det noen gang? Nei, i grunnen har jeg ikke det, for det er liksom så helt utenfor også. Liksom siden det blir sånn ute. Det hadde jo vært annerledes, hadde vært på land en plass. Ja. Men mener du at det hadde vært litt kjekkere hvis dere hadde kunnet besøkt og visst hvordan hun hadde det på arbeidsplassen? Det hadde jo blitt litt annerledes. Vi hadde jo hatt litt mer innblikk i det. Ja. Liksom jobben hennes og sånn, men hun forteller oss jo sånn. Ja. Er hun flink til å hjelpe deg i huset når hun kommer hjem da? Ja, da er det jo hennes tur, vet du. Men det går sammen sånn. Ja. Ja. Og da mener du guttene er mer, hva skal vi si, fri til å dra ut? Ja, den store. Ja, den lille er jo ikke så mye ut. Nei. Men akkurat som han slapper liksom mer av da, når hun er hjemme. Ja, den største. Når hun er hjemme. Ja, at han liksom da kan være litt lengre på kvelden og sånn. Ja. Jeg tenker på, Anne-Margrete, om mora di, mormor, skulle bli for sliten til å ta den jobben hjemme. Da tror jeg ikke ville slutte, eller... Ja, ja, muligheten hadde jo vært med en praktikant, men da hadde jeg hele veien gått der ute. Mye mer tenkt på hvordan det var at det var et fremvendt menneske som skulle ha ungene mine i 12 døgn. Så jeg tror ikke jeg hadde slappet av sånn der ute. Nå når det er henne de kjenner godt, og jeg vet de har det godt med henne hjemme. Det hadde ikke blitt sånn med et fremvendt menneske i huset.